Kjære nye studenter. Ved Høgskolen i Molde, Vitenskapelig høgskole i logistikk, vi veldig glad for å ha dere med oss i dag. Enten du akkurat nå på en av studiestedene våre i Kristiansund og Molde, eller kanskje du ser oss på nett. Det alltid en festdag for oss når vi åpner et nytt og spennende studieår. Og denne dagen, den starter jo også et nytt kapittel i manges liv. Mitt navn Geid Marit Langøy, og jeg direktør på høyskolen. Og i dag så skal min rolle være å lose oss gjennom denne åpningsseremonien. Normalt så holder vi den på en stor scene midt i Molde sentrum med masse folk samlet. Også de som studerer i Kristiansund, men akkurat dette året veldig mye annerledes. På grunn av covid-19-pandemien må mange ting gjøres på en annen måte. Det krever også at vi må følge noen enkle regler og viktige regler for å verne om hverandre. Og det kommer jeg tilbake til helt på slutten av denne seremonien. Men først så vil vi servere både god musikk og gode ord, og du vil møte mange som vil hilse deg velkommen til høyskolen. Underveis så vil vi skifte litt imellom norsk og engelsk. To those of you who don't understand Norwegian, a special welcome to you. We are proud that you have chosen to study at Molde University College, specialized university in logistics. We will do our best to make your time studying as good as possible. About 10% of our students are international students, but unlike usual, many of you will this semester follow our lectures from your own country. All lectures will be given digitally to those who can't be present. We hope this goes well for you and that you will feel included as a Molde University College student. And we really hope to see you in Molde next semester. In today's ceremony, we will use some Norwegian and some English. Før vi går videre, så vil vi ha litt musikk. Vi får nå møte Knut Marius Djupvik. Noen av dere vil sikkert huske at Knut Marius vant The Voice på TV2 for noen år siden. Denne høsten vil han være å se på NRK hver lørdag på Stjernekamp. Han fra Tomrefjord i Romsdal og synger her en sang han har laget selv på sin egen dialekt. Den skal egentlig slippes først om 14 dager, men her får vi en spesialutgave med naturbilder fra Møre og Romsdal, blant annet fra Trollstigen. Ta vel imot Knut Marius Djupvik med «He du prøvd». Men der stod du. Savna ingenting i livet, men måtte snu. Brått så var det elsk og alvor. Det ble jo stor. Hoppa rast og barlig i det, og alt var her og nå. Så vet de at du mer enn bra. Allerede kan de se for meg at de sier ja. Burde kanskje stoppe opp, men de vil bare ut og nyte rusen, slippe bremsen opp og rope ut. Har du prøvd å elske og gi alt du har? Har du prøvd å elske? Tenk at alt bedre der en ikke Finn alltid feil og mangler om en går inn for det.
Hvordan går det an å bli så glad av ingenting? Gå i ring og sette pris på hver en liten ting. Hvordan går det an å klikke før et ord sagt? Angrer litt på at den svarte ja og laget ei bok. Har du prøvd å elske? Og at du har. Har du prøvd å elske? Du får aldri fred. Kan du kjenne det? Kan du kjenne det? Kan du kjenne det? Kan du kjenne det? Har du prøvd å elske? Kan du kjenne det? Kan du kjenne det? Kan du kjenne det? Kan du kjenne det? Tusen takk til Knut Marius Djupvik. Da skal vi slippe til første taler, og det er vår egen rektor, Steinar Kristoffersen. Jeg er sikker på at han vil gi deg mange gode råd på veien, og noe å tenke på. Så ta vel imot professor og rektor Steinar Kristoffersen. Kjære studenter, velkommen til Høgskolen i Molde. Og gratulerer med at dere nå er klare for å begynne på en studenttilværelse her hos oss. Jeg pleier, som de fleste av mine rektorkolleger, alltid å si spesielt velkommen til de av dere som er helt nye studenter. Dette året tror jeg blir så annerledes, selv for de av oss som har møtt til skolestart mange ganger før, at jeg inkluderer alle på like fot. Velkommen til et spennende år ved Høgskolen i Molde. Det er helt sikkert unødvendig å minne dere om at vi fremdeles står midt oppe i en pandemi. Det er ingen grunn til å tro at vi er ferdige med covid-19, eller at dere som er unge ikke kan bli syke eller rammet på andre måter. Smittespredningen, så vel som de økonomiske konsekvensene, illustrerer på en tankevekkende måte hvor tett og raskt vi er knyttet til andre lands utvikling og andre menneskers skjebner. Vi må følge de rådene som blir gitt av helsemyndighetene. Det har betydd noen nye vaner og sosial distanse. Ferier, arbeidsreiser og utveksling er blitt utsatt. Det har kontrollert spredningen av covid-19. Men det betyr ikke at isolering er bra for oss. Tvert imot. Vi er en del av et globalt samfunn. Både økonomien og kulturlivet i Molde bygger på det. Det er selvfølgelig særlig viktig for oss som en vitenskapelig høyskole i en liten by. Derfor vil jeg oppfordre dere til å være forsiktige, men ikke redde. Hjelp hverandre og be om hjelp dersom dere trenger det. Men oppsøk et så normalt, interessant og spennende studentliv som overhodet mulig her på campus, i byen og på nettet. Bruk studietiden i Molde til å få venner og framtidige kollegaer fra hele verden. Planlegg gjerne allerede nå med studier i utlandet i løpet av studietiden her. Snakk med medstudenter, faglærer og rådgiverne våre om mulighetene til utveksling og praksis som en del av utdanningen. Husk at dere i tillegg til faget
dere har valgt å studere, også skal forstå andre mennesker bedre når dere studerer her ved Høgskolen i Molde. We had, as always, been looking forward to welcoming many international students to Molde this year. I know that many of you have been able to get your visas and accommodation organized and found the opportunity to travel here in order to study in Norway. For those of you who have not, we think that we shall soon be able to receive you here after this delay. Until then, as for many meetings, lectures, and informal gatherings, we have to rely on digital platforms for facilitation. Social media are probably not as productive and rarely as much fun as getting together on campus. But as it turns out, in the right way, they can still be very useful. No country on its own will be able to prevent future pandemics from different viruses. Nor will any individual scientist or lab come up with vaccines. One single company will not produce and distribute everything we need to those who need it. Indeed, if we allow selfishness, fear, isolationism, ethnocentricity and ignorance to grow in the wake of this pandemic, it will be a much bigger problem than the virus. Education is more important than ever. I am very happy and proud that Molde University College has so many highly relevant and challenging study programs for you to enable you as students and future professionals to help our society from all kinds of crises. We need your ambition, curiosity, courage, and cooperation locally as well as internationally to succeed in the future. Now is a better time to think big than ever. Think about the world when you enjoy your time as students at Molde University College. Welcome to Molde and good luck with your studies here. Tusen takk til rektor Steinar Kristoffersen. Vi skal nå ha litt mer musikk, og vi får her enda en lokal stemme, nemlig William Pedersen Stavik fra Hustadvika. Han legger nå siste hånd på verket på albumet han skal gi ut i høst. Og her hører dere han med No Ordinary Man. I know that God works in mysterious ways, but I don't know how to fix what's broken. What if I lose myself? What if I fall behind? I pray every night for not to be forsaken. I did not argue when you told me I was odd, 'cause I am not an ordinary man. I want to touch the sky, but very few can. But I am not an ordinary man. But maybe now will you be my rescue? And baby, tell me how can I rest soon?
I'm frowned upon, but I won't be discouraged. This life within me is shining ever bright. You can weigh me down, but I won't do as you say. I pray every night for not to be forsaken. But maybe now you'll be my rescue. And baby, tell me how can I rest soon? But maybe now you'll be my rescue. And baby, tell me how can I rest soon? But maybe now will you be my rescue? And baby, tell me how can I rest soon? Takk til William Pedersen Stavik. Nå skal vi gi ut 3 priser, og prorektoren vår, Jeanette Warpen Unnhjem, hun vil lede den seremonien og kommer sammen med 3 sponsorer. Vær så god, Jeanette. I år kom det inn 19 forslag til kandidater til pedagogisk pris. En komité har gått gjennom forslagene og nominert 5 kandidater. Falko Müller, Lars Magnus Vattum, Juri Rudutski, Per Kristian Rekdal og Bård Inge Pettersen. Vinneren av pedagogisk pris velges av studentrepresentantene i høyskolestyret sammen med prorektor. Om vinneren av pedagogisk pris for 2020 er det skrevet at han har svært gode pedagogiske evner som ivaretar både lokale studenter og nettbaserte studenter. Han har en god forståelse for hva studentene synes er vanskelig, og benytter denne innsikten til å både forklare og undervise på en meget god og presis måte. Han er en lærer som stiller krav og som følger opp studentene sine godt. Han har god innsikt i hvordan studentenes forståelse er til enhver tid, og bruker dette aktivt til å justere undervisningsopplegget sitt. Studentene opplever at han er veldig god til å lære bort faget sitt. Vinneren av pedagogisk pris har tatt inn over seg hva det betyr å være lærer på nett. Videoen hans er av svært høy kvalitet, han er velformulert og gir gode, konkrete eksempler. Dette gjør at videoene ikke blir unødvendig lange, men kort og i god kvalitet. De gjennomarbeidede videoene gjør avstanden mellom høyskolen og nettstudentene kortere, og i tillegg så svarer han alltid på e-post i løpet av kort tid. Vinneren av pedagogisk pris får et diplom og en gavesjekk på 15 000 kroner fra DNB Molde og Kristiansund. Gavesjekken overrekkes av seksjonsleder Rune Hoddevik. Vinneren av pedagogisk pris 2020 er Juri Rudutski. Tusen hjertelig takk. I would like to say a few words. Of course, I am very happy to be a part of the study environment and the academic environment that we have here at Molde University College. I'm really happy to see that my efforts as a teacher are appreciated by the students and also by the department and the administration of the college. So I hope to be a useful part of our college's work environment in the upcoming years and decades. Thank you very much. På vegne av DNB så er det en glede å være sponsor for Pedagogisk pris 2020. Den går til en kandidat som åpenbart har gode pedagogiske egenskaper,
var litt forut for sin tid kanskje når det gjelder nettbasert undervisning, som blitt veldig relevant i det siste. I tillegg så har jeg da funnet ut at du har da en fagkrets som svært interessant og relevant for næringsliv og virksomhet for øvrig i regionen. Så, vær så god. Tusen takk. Det var 3 nominerte kandidater til formidlingsprisen for 2020. De 3 nominerte var Lise Lillebrygfjell Halse, Sivelin Nord Sæbjørnsen og Morten Vallø Tvedt. Tildelingsutvalget har vurdert de nominerte og skriver følgende om vinneren. Vinneren av formidlingsprisen 2020 var en av initiativtakerne til et kritisk juristopprop mot regjeringens koronalovforslag våren 2020. Han markerte seg i flere nasjonale medier, og innleggene fikk oppmerksomhet blant annet fra justisministeren og ledere i flere aviser. Innspillene bidro til betydelige innskjerpinger i lovforslaget, og representerte et forsvar for demokratiske prosesser selv i krisetida. Stortinget tok signalene og utformet en helt annen lov som ikke satt maktfordelingsprinsippet ut av spill. Den markerte deltakelsen i debatten rundt koronaloven har bidratt til økt oppmerksomhet på Høgskolen i Moldes kompetanse, spesielt på det juridiske feltet. Gjennom å formidle som førsteamanuensis fra sitt fagområde i nasjonale medier har han formidlet til et publikum langt utover akademiske kretser. Hans kritiske stemme i debatten har vist hvor viktig det er at fagfolk får bruke sin akademiske frihet, og er et godt eksempel på hvordan faglig formidling har en viktig samfunnskritisk funksjon. Vinneren av formidlingsprisen får et diplom og en gavesjekk på 15 000 kroner fra Varig Forsikring Nordmøre og Romsdal, som overrekkes av administrerende direktør Vidar Skår. Vinneren av formidlingsprisen 2020 er Morten Vallø Tvedt. Ja, tusen takk. Det er med veldig stor ydmykhet jeg mottar denne prisen, og med veldig stor takknemlighet at jeg får jobbe på et sted der hvor man kan bruke faget sitt i deltakelse i den åpne demokratiske debatten. Jeg setter også veldig stor pris på at næringslivet er med på å legge til rette for at vi som akademikere kan bidra i debatten. Særlig i en periode sånn som nå, hvor demokratiet er under press, litt i Norge, men mer andre steder i verden. Så tusen takk. Ja, hei. Mitt navn er Vidar Skår, jeg representerer Varig Forsikring Nordmøre og Romsdal. Vi er da den stolte sponsoren av formidlingsprisen, og vi har med oss en veldig verdig vinner som har satt fokus på viktige demokratiske prinsipp i en vanskelig tid. Og som et symbol på sjekken så har vi en liten diplom her som vi vil overrekke. Det er ikke mye å få ut av den her og nå, men det kan henges på veggen, og så får vi overføre pengene digitalt. Vær så god. Tusen takk. Det kom inn 12 forslag på kandidater til studiemiljøprisen for 2020. En komité har gått gjennom forslagene og nominert 3 kandidater. De nominerte var studentutvalget IFRI, Ingvild Aase og Martine Haldorsen. Vinneren av studiemiljøprisen har blitt valgt av studentrepresentantene i høyskolestyret sammen med prorektor. I begrunnelsen for nominering av årets vinner er det fremhevet vinnerens innsats for å inkludere alle, både nasjonale og internasjonale studenter i aktiviteter. Vinneren byr på spennende og mangfoldige aktiviteter og opplevelser uten å ha fokus på alkohol. De er velorganisert, åpne og inkluderende. Vinneren har fått mye skryt av utvekslingsstudenter som har opplevd det som svært positivt at det blir lagt til rette for alle på turer som arrangeres. Det er ikke alle som er like fjellvant, og det er kjempebra at det arrangeres både korte og lange, enkle og vanskelige turer. Flere studenter har sagt at noen av turene de har vært på, har vært blant de beste opplevelsene de har hatt her. Vinneren av studiemiljøprisen får et diplom og en gavesjekk på 15 000 kroner fra Sparebanken Møre. Gavesjekken overleveres av fungerende banksjef Bjørn Følstad. Vinneren av studiemiljøprisen 2020 er Molde-studentenes friluftsgruppe IFRI. Marie Nygård tar imot prisen på vegne av IFRI.
Tusen hjertelig takk. Som en frivillig organisasjon så setter vi utrolig stor pris på at vårt arbeid blir anerkjent og satt pris på, og det gir oss en stor motivasjon til å fortsette arbeidet videre. Tusen takk. Vær så god. Tusen takk. Sparebanken Møre gratulerer prisvinneren med en flott innsats for studentmiljøet. Dette skaper god lagånd, kameratskap og samhold. I tillegg får studentene oppleve naturen i Møre og Romsdal på en positiv måte, som gir mange nye ambassadører for fylket vårt. Gratulerer. Tusen takk. Vi vil gjerne ha enda litt mer musikk, også denne gangen med lokale røtter. Vi skal nå få høre Ine Hoem. Ine er oppvokst i Oslo og bor der, men hun er datter av forfatter Edvard Hoem fra Fræna. Hun har sterk tilknytning til hans hjemsted og er ofte på Hoem, som ligger ca. 20 minutter utenfor Molde. Vær så god, Ine Hoem med «Jeg vil aldri hjem». Da er jeg i gang. Kveld er alle så glade, kropper som du vet dans, hjertene våre banker i takt. Vi lurer på om vi har sjans, og nattetimene flyr av sted. Til slutt er det bare oss to, jeg skulle ønske det kunne vare. Jeg vil aldri Tusen takk til Ine Hoem. Mange av dere har kommet til en helt ny by, og vi er ekstra glad for at byens ordfører gjerne vil ønske dere varmt velkommen. Så ta vel imot Molde sin ordfører, Torgeir Dahl. Kjære alle nye studenter ved vår vitenskapelige høyskole. Gratulerer med at dere kom inn på studiet ved Høgskolen i Molde, og gratulerer for at dere valgte Molde som studiested. I slike situasjoner så pleier jeg å trekke frem at Molde er en kunnskap- og kompetanseby. Molde er en sterk næringslivsby. Molde er en kulturby. Og Molde ligger i et fantastisk landskap. Vi har naturgitte forutsetninger for å skape det gode liv. Vi fikk en posisjon som Norwegian Center of Expertise innenfor omstilling og digitalisering for noen år tilbake. Og det er takket være et sterkt næringsliv og vår vitenskapelige høyskole. Dere som studenter kan være med å videreutvikle dette kompetansemiljøet, og vi ønsker dere velkommen til å delta i dette arbeidet. Næringslivet vårt er bredt, det er sterkt, det er kompetansedrevet, og det har for mange virksomheter et globalt perspektiv. Man ønsker og har tatt globale markedsposisjoner. Da er det viktig at vi har en høyskole og at vi har studenter som er med å videreutvikle dette kompetansemiljøet. Jeg står nå på Nedre Torg. Jeg har Molde-panorama med fjorden, med holmene og fjellene bak meg.
og jeg har rådhusplassen foran meg med rådhuset. Vi har nettopp åpnet dette nye byggetrinnet i utviklingen av byen, og vi har et kunstverk som vi kaller Togetherness. Og det tenker jeg kan være et godt symbol på at vi ønsker å skape et godt fellesskap sammen med høyskolen og sammen med dere studenter. Og så er vi nå midt under jazzfestivalen, og det bringer da kulturbyen Molde i fokus. Vi er altså en av de viktige kulturbyene i Norge. Vi har en av verdens viktigste og eldste festivaler innenfor jazz. Men vi har et bredt musikkmiljø, vi har et bredt idrettsmiljø, og vi har også vårt eget teater. Så jeg ønsker dere alle velkommen til å bli en del av dette miljøet. Jeg håper dere får flotte studier her i Molde, og jeg håper dere blir en del av vårt sosiale fellesskap, og blir med å utvikle Molde som en god region å bo og virke i. Velkommen til Molde. Takk for hyggelig hilsen fra ordfører Torgeir Dahl. For oss som høyskole så er det kjempeviktig at vi har engasjerte studenter. Du skal få møte en av de nå, og det er Andrea Kirkevold, og hun er leder av studentorganisasjonen iStudent. Vær så god, Andrea. Hei, jeg heter Andrea Kirkevold, og jeg er leder for iStudent, som er hovedstudentorganisasjonen her på Høgskolen i Molde. Jeg vil benytte anledningen til å ønske dere alle velkommen som studenter her, og jeg håper at dere får en fin tid mens dere er her. Jeg anbefaler alle sterkt å melde dere inn i en av våre mange studentorganisasjoner som vi har. Det er en fin mulighet til å få nye venner, og det er en viktig jobb for å få et godt studentmiljø. Det er også en veldig god erfaring til å ha med senere i livet sitt. Det blir en litt annerledes åpningsuke i år enn det har vært før, men vi har jobbet for at den skal bli bra for dere uansett. Jeg håper dere koser dere masse, og hvis det er noen spørsmål, så er det bare å ta kontakt med oss på Studentersamfunnet i Molde på Facebook, eller på Moldestudenten på Instagram. Takk til Andrea. Vi går mot slutten, og jeg håper at dere har kost dere underveis. Men før vi avslutter helt, så må jeg berøre covid-19-pandemien, som er en alvorlig trussel mot oss. Så følg godt med nå. Dere må love meg å følge 3 helt sentrale regler, og disse gjelder hele tiden. 1 er at syke mennesker må holde seg hjemme. Hvis du er litt tufs eller litt snufsete, så vær hjemme. Ring fastlegen eller kommunen og hør om du skal testes. Du finner numrene og mer informasjon på høyskolens hjemmeside. 2 gjelder god håndhygiene. Vask hendene ofte, og bruk sprit når du går inn og ut av campus og inn og ut av klasserommet. Og 3, så holder vi avstand, minst 1 meter hele tiden. Og jeg oppfordrer dere til å lese høyskolens egen smittevernveileder som ligger på koronasiden på høyskolens hjemmeside. Let me repeat the important message in English. 1. Stay home if you are sick, even if you just feel a little bit sick. And of course, stay home if you have quarantine. You are not permitted to visit campus before the 10 days quarantine period is over. 2. Wash your hand often or use alcohol-based hand disinfection. Always when you go in and out of campus and in and out of the classroom. 3. Keep distance. Minimum 1 meter, always. Da runder vi av her. Tusen takk til alle som har bidratt, og ikke minst, stor takk til musikerne. Takk til deg som hørte på, og lykke til som student ved Høgskolen i Molde, enten du studerer hjemmefra, i Kristiansund eller i Molde. Takk for nå.